Hver eneste dag drepes og lemlestes barn og voksne av miner og klasebomber. De fleste land i verden har allerede sagt nei til disse grusomme våpnene. Men stormaktene har ennå ikke underskrevet forbudet mot miner og klasebomber. Og den 4. april er den internasjonale landminedagen. Jeg bretter opp buksebenet og sier at disse tause morderne aldri må brukes mer. USA, Russland og Kina må ta ansvar og underskrive konvensjonene mot miner og klasebomber. Vis solidaritet og brett opp buksebenet du også.